sekunder 1-0 Ole Eskil Dahlstrøm. 2 minutter senere 2-0 Tom Erik Olsen. 4 minutter har spilt av kampen. 3-0 Pål Jonsen bak en måpende Lillebjørn. Øystein Olsen og Vålerenga gir aldri opp rett før hvilen. 3-1. I annen periode fortsatte Vålerenga. Kenneth Larsen gjør alt på egen hånd, reduserer til 2-3. Vertene slår kraftig tilbake. Karl Oskar Bø Andersen elegant vipper han pucken med en backhand. 4-2 før siste periode. Men da satte Vålerenga inn et voldsomt stormløp. Først er det Kjell Rikard Nygaard som slår inn 3-4. 22 sekunder senere. Niklas Gjelstedt gjør alt på egen hånd og lurer Jonas Nordgren 4-4. Snorre Hallem til Karl Oskar Bø Andersen, og Storhamar er i føringen igjen. 5-4. Storhamar vinner kampen, og i sluttsekundene offrer de alt foran eget mål. Petter Sjalsten dekker et slagskudd og blir liggende. Og Vålerenga på Hamar.